Torein, vis du serpo Tanachi apostolones Janinger capitel 3 vars 2 ensir, ben factis carno vendi ad himenens calmuta intil ditider for restaurering, av aletin son Elohim tal bemuningen an hans profeter kadosin fra antiken stid. Har ar en liten feil i oversettelsen, for de jaso hamasia han var i himmelen, og den sier muta, det hebraiske ure som betyr ar leakef, tilbakeholdt. Så sier den opprinnelig, men sannelig at himmelen skal beholde inntil de tider for restaurering av alle ting, som Elohim snakket ved utløpet av hans profeter kadosin, fra antikens tid. Det betyr at Yahshua HaMashiach er i Shamayin i himmelen, og det samme holdes til restaureringen av alle ting. Elohim gjennomprette alle ting, ikke noen ting, alle ting. Han vil være trofast mot det han sa, ikke hva vi tror. For eksempel restaureringen av lyder i sofaren, tenne menorah, lysestake, bønner på hebraisk, dans osv. Hva folk trenger flest i dag er et smil, gleden. Med så mye omskap som finnes i verden er det menneskeheten trenger mest. Glede og fred som er fruktene av Ruach HaKodesh, Helion. Vi må leve som Yahshua HaMashiach sier, ikke som verden er pålagt. Så følg hans bud. Ure gamle høres ut som gjenstand, artefakt, noe gammel til noe verdilås eller unyttig. Så når det refereres til den gamle pakt, de fleste tror det er noen som ikke er for oss, som ikke er for i dag, som er noe ubrukelig. Men det motsatte er sant. Den gamle pakt anerkjenner Israel, Messias. Yahshua HaMashiach er hans navn. Sannelig, det er bud som ikke er å etterkomme. Men mange av dem må være oppfylt. Ikke judaiser, det er gjennomprettet. For ni er å modernisere, restaurere den tilbake til den opprinnelig. Derfor er ikke fornyelse, det er restaurering, hva Yahweh gjør med sine barn over hele verden. For eksempel hvis du liker biler av 1950 og setter moderne felter, ødelegger du det. Hvis du setter brede dekk på en bil av denne typen, kommer til å bli ødelagt. Derfor måtte vi være å høye Yahweh bør overlate som fatsat i Torah Emet, sannhetsord. Hva er Torah Emet? Er hebraisk og betyr sannhet, instruksjon som Yahweh gir sitt folk. Derfor snur til det opprinnelig og ikke oppgradert. Alle bygningene i verden som er under omsorg er av institutter som har ansvar for å holde den i sin opprinnelig tilstand, er for å gjennomprette, ikke fornye. Når et maleri er skadet i mange år, er ikke nødvendig en innovator, men en restaurator. Restauratøren er ansvarlig for å søke på maling eller gjøre mikser, som ligner originalen så mye som mulig, og nøye gjør fine linjer opp gjennombrette, ikke for å fornye. Det vil ikke være på vei til å tilbe Elohim. Det er en forskjell mellom å fornye og gjennombrette. Tilbe Yahshua HaMashiach med hebraiske opphøyelse, ved til Yahshua HaMashiach med hebraiske ur, og gå tilbake til den sanne dag for tilbedelse, som er sabbat, for å beholde sine feiringer som er beskrevet i 3. Mosebok kapittel 23, som er gjennomprettet. Det er 613 bud misbått i den gamle pakt, og 1050 i den nye pakt. Alle menn er frelst av nåde, ikke ved sine egne gjerninger. Ingen kan redde seg selv, for Yahshua kom, ble folk ikke frelst ved å holde den som ble oversatt som dårlig lov. Mose, Noah, Gideon, David, de ble frelst av nåde. For Yahshua HaMashiach kommer, blir gjennomprettet alle ting, for resten av sjeler som har valgt den smale sti av hellighet. Den kedusha, gi opp alle sine synder, omvende hjertet sitt. Torahen ble ikke skaffet. I Matteus kapitel 5, i Matiyahu kapitel 5, vers 17-19, sier: «Tro ikke at jeg er kommet for å oppheve loven eller profetene.
Jeg er ikke kommet for å oppheve, men for å oppfylle. Sannelig, jeg sier dere, før himmelen og jord forgår, skal ikke den minste bokstav eller en eneste prikk i loven forgå. For alt er skjedd. Den som opphever et eneste av disse minste budene og lærer menneskene å gjøre dette, skal regnes som den minste i himmels rike. Men den som holder den og lærer andre å gjøre det samme, skal regnes som stor i himmels rike. Torahen tilsier at vi holder hans bud, mitt spott. Vi finner dette i boken om Exodus kapittel 20. Og en av den svar viktige bud, mitt spott, er funnet i vers 8-10. Husk sabbatsdagen og hold den hellig. 6 dager skal du arbeide og gjøre all din gjerning, men den 7. dagen er sabbat for Elohim. Da skal du ikke gjøre noe arbeide, hverken du eller din sønn eller din datter, hverken slaven eller slavenkvinnen din, hverken buskapen din eller innflytteren som bor i byene dine. For på 6 dager laget Herren, Elohim, himmelen og jorden, havet og alt som er i den. Men den 7. dagen hvilte han. Derfor velsigne Elohim sabbatsdagen og helliget den. Keiser Konstantin i 1315 endret dag for tilbedelse for søndag. Hvis du ser eller uttaler søndag på engelsk, Sunday, som betyr dag av sol. Derfor bør vi ikke følge med på hva han sier, keiseren, men hva Elohim sier i sin Torah. Sabbaten er en hviledag, begynner med solnedag fredag og avslutter ved solnedag lørdag. Den høytidelige feiring av Jahve kan du finne i 3. Mosebok kapittel 23. 3. Mosebok 23, vers 2 sier: Tal til israelitene og si til den, dette er Elohim høytider, mine fastsatte tider, da dere skal kalle inn til hellige samlinger. Mark at høytidene, Jahve høytider, ikke den jødiske folk. Selv om vi har lært sånga en art til den jødiske folk. At kristendommen sier at vi trenger ikke lenger å fylle de høytidene, er en feil. Vi blir fratatt all rikdommen av feiringen. Den første feiringen er påske, Pesach. Den andre er hamatsa, eller usyrebrød. Den tredje er bikurin, eller omer, resit, er førstegrøten. Den fjerde er Shavuot. Den femte er Yom Teruah. Den sjette feiringen er Yom Kippur, eller soningsdagen. Og den siste er Sukkot, løvhyttefesten. Alt har å gjøre med Yahshua HaMashiach nivå, og den messianske profetiske nivå. Det ser ut som det vi gjør årtusene med Yahshua HaMashiach. Yahshua HaMashiach døde på en fest, Pesach. Oppstande i Bikurin fest, ga sin Ruach HaKodesh på Shavuot festen, og vil komme tilbake ved en annen fest av Sukkot. Alt har å gjøre med Yahshua HaMashiach, det er hans virkelige navn. Når vi uttaler Yahshua, og vi gjør på vekt på Ja, er klart at Jahve er vår frelse, og Ruach HaKodesh er vi som kjenner den hellige ånd. Vi som har trodd på Messias, Moshiach, er vi ikke lenger hendinger. Den som har fått han i hjertet, den som holder hans Tora. En person som lever i Yahshua HaMashiach er ikke hendinger lenger. I første brev til Korinterne, kapittel 12, vers 2, sier Saul, dere vet at dere var hendinger. Med samme tro, som på hebraisk heter emunah, betyr lydig, tillit eller tro, opprettholde vi Torahen, ikke skaffe. Dette finner du i Saulus brev til Romerne, kapittel 3, vers 31. Opphever vi da loven ved troen? Slett ikke. Vi stadfester loven. I Saulus brev til Romerne, kapittel 2, vers 28-29, sier: Rett jøde er ikke den som er jøde i det ytre, og rett omskjærelse ser ikke det ytre på kroppen. Jøde er den som er jøde i det indre, omskåret er den som er omskåret i hjertet. Ved
ånden og ikke ved bokstaven. Han får ikke ros av mennesken, men av Elohim. Vi er jøder, vi velsker sett når vi mottar Yahshua HaMashiach. I brevet til Efesene i kapittel 21, vers 12, sier at vi er borgere av Israel. Israel har ikke blitt forkastet. I Saulus brev til Romener kapittel 11, vers 1, sier ikke har forkastet sitt folk Elohim på noen måte. Israel forblir den profetiske klokken til Elohim. Når noen blir Israel Messias, Mosiah og holder hans bud, blir en borger av Israel. Israel har paktene, lover, patriarkene og så videre. Det antas at folk før folk ble frelst av gjerninger, men det er en stor feil. Det sier i Bereshit i 1. Mosebok kapittel 6, vers 8, at Noah ble frelst av nåde. Mose ble reddet av nåde. Gedeon ble frelst av nåde, og så i Dommernes kapittel 6, vers 18. Og så kunne vi sette mange eksempler. Elohims nåde har alltid vært. Og i Habakkuk 2, vers 4, sier at den rettferdige skal leve ved tro. Men det må være en lydig tro. Jeg trenger ikke holde Toraen for å bli frelst. Jeg holder Toraen fordi jeg er frelst. Jeg er ikke frelst ved å holde sabbaten eller helgedagen. Jeg er frelst, så jeg holder Toraen. Ingen kan frelse seg selv ved sine egne gjerninger. Elohim inngått pakter med menn. Ingen dispensasjoner, ingen pakter. Laget en pakt med Adam, gjør en pakt med Noah, Abraham og pakten med Abraham Omsharin, Brit Mila. Selv om ingen blir frelst ved Omsharin, men Saul sier at det utnytter mye. Dette står i Saul brev til Romerne kapittel 3, vers 1 og 2. I 5. Mosebok til Varin, kapittel 22, vers 12 sier, du skal lage deg dusker de fire hjørnene av kappen som du hiler deg i. I 4. Mosebok kapittel 15, vers 37-40 sier, Herren sa til Moses, tal til israelitene og si til dem, at den gjennom alle slekter skal lage seg dusker på kappe fiklene sine, og i hver dusk skal de sette en snur av fiolett purpur. Slike dusker skal dere ha. Hver gang dere ser på den, skal dere huske på alle Jahwe bud, så dere lever etter den. Dere må ikke følge deres egne hjerte og deres egne øyne, så lukker dere til å drive hård. Slik skal dere minnes alle mine bud og leve etter den. Dere skal være hellige for deres Elohim. Kadosh betyr hellig. Ur egentlig betyr innviet, og tre ganger hellige er bare Jahwe. Hvis du er jøde, men du vet at Yahshua ikke ber deg om forlate Torah. Når noen blir konvertert fra den ene religion til Israels Elohim, må forlate sine tradisjoner og baner i deres egen religion. Du, Jehudi, når du aksepterer at Yahshua er Messias, Mosaia, du skal ikke gi opp hele arven for våre fedre, Abraham, Isaac og Jakob, men omfavne dem med hele sitt hjerte. Den onde har økt over hele verden. Ekseri, global oppvarming og så videre. Alt forteller oss at planeten er feil. Men Yahshua HaMashiach frir oss fra den kommende vrede. I Josua bok i kapittel 1, vers 6-9 sier, «Var modig og stark, for du skal gjøre dette folket til eiere av landet som jeg lovet deres fedre å gi. Bare være modig og stark, så du trofast følger hele den loven som Moses, min tjener, påla deg å holde. Vi liker at fra den, verken til høyre eller venstre, så du skal likes overalt hvor du går. Denne loven skal du alltid ha på dine lepper. Les fra lovboken, dag og natt, så du trofast følger alt den som er skrevet i den. Da skal du ha for en grann der du fjæres, og alt skal likes for deg. Jeg har jo sagt det, var modig og stark, la deg ikke skremme, og minst ikke motet, for Herren din Elohim er med deg overalt hvor du går. Du skal også lytte til sammen en side www.gosoypass.no.
MX, samme drage av den to husene i Israel. Mange kommer fra de ti stammer fordi de ble spredt, og mange kom til Sefarad, Spania. I boken om Haya, vers 20, er beskrevet, og Sefarad er den som nå er Portugal og Spania. Mange stammer fra spanske jøder, og mange er jøder uten deres kjennskap. Det var samme dag, og deretter, når det forlod de tolv stammene, ble også spredt judastamme. Den velsignelse som Elohim lovet til Israel hus etter å ha fjernet sine festligheter som startet med sabbaten. Dette ved å returnere den faktisk og er igjen, og dette er hva som skjer denne morgenen, den profetiske tredje dag. I Jeremias bok kapittel 31 vers 3 sier: «Fra den fjerne viste Yahweh seg for meg. Med evig saldighet har jeg elsket deg, jungfru Israel. Derfor har jeg hele tiden vist deg nåde.» Vi lever i begynnelsen av den tredje dagen, den profetiske tredje dagen. Og i boken Hosea kapittel 6 vers 1 og 2 sier: «Kom, la oss vende om til Yahweh, for han revistiker men vil helbrede oss. Han slo, men vil forvinne oss. Han gjør oss levende etter to dager. Den tredje dagen reiser han oss opp, så vi kan leve for hans ansikt. Siden kommet Yahshua, Moshiach, så langt har vært 2000 år, så vi er i begynnelse av den profetiske tredje dagen. Derfor gjør vi teshuva og omvendelse og bekjenner at Yahshua er vår Adon. Før var den bare Sodoma og Gomorra, men alle er nå prostituert, og de var prostituert i sin. Den riktige navn er ikke oversatt, så hans navn er Elohim, Yahshua, Ruach HaKodesh. Den velsignelse hebraisk på brød, vin, la Torah og velsignelse av Avron kan bli funnet på det, denne nettside. Må Elohim velsigne deg og bevare deg, og vises i himmelen. Shalom ubrachot, fred og velsignelse. Amen. Be amen.